Moss boligbyggelag ble dannet i 1946, og det første prosjektet var 6 firemannsboliger i Karsten Ankers gate på Meløs. 19. august ble de første spadestikk tatt. Boligbyggelagets styre var til stede med Gunnar Bakke som formann, Harald Enger varaformann og ordfører Henry Jacobsen. Byingeniør Einar Mathisen og byggmesteren Bertolt Carlsen og Erling Kristiansen overvar også starten på et stort boligbyggingsprosjekt for Moss boligbyggelag. Moss kommune stilte opp med både direkte pengestøtte og lånegaranti. De nyoppførte boligene ble også fritatt for eiendomsskatt inntil 20 år. I september 1949 kom en ny stor flytedokk til Moss Verft og Dokk. 7 tyske slepebåter måtte til for å trekke dokken til Norge, og turen tok 10 dager. Norsk bergningskompani Sterkodder hjalp til med manøvreringen fra Beveøya, og Moss Verft og Dokks Trygve hjalp også til for å få den store dokken på plass. Den nye dokken var en stor investering. Den kostet 2 millioner kroner, den hadde en lengde på 140 meter, og innvendig bredde var nesten 18 meter. Den var utstyrt med 2 kraner som kunne løfte 6 og 3 tonn. Svaas danseskole var en institusjon i Moss, og avslutningsballet for danseskolen var en stor begivenhet, både for de helt unge og de noe eldre. Det var premierløytnant Hjalmar Svaa og fru Helga som drev danseskolen i mange år, før sønnen Hjalmar Svaa sammen med sin kone overtok. Etter krigen ledet han danseskolen i Moss, og han og fru Svaa deltok alltid i danseoppvisningene på ballene fram til 1959. Danseskolen ble senere drevet av hans datter til 1970, og Hjalmar Svaas nevø Jan Fredrik og hans kone Eva drev videre til 1990. Denne filmen er fra 1949, og mange vil nok kjenne igjen seg selv eller andre jevnaldrende. Hjalmar Svaa ble dømt til døden av tyskerne under krigen for sin motstandskamp, men greide å rømme over til Sverige og ble aktiv som marineoffiser resten av krigen. Moss krematorium ble reist i 1938 etter en gave fra Moss Sparebank på 10 000 kroner. 10 år senere fikk maleren Herman Willoch oppdraget å utsmykke krematoriet. Midler til dette ble også gitt av Moss Sparebank med 30 000 kroner, slik at utsmykningen ikke påførte Moss kommune noen utgifter. Malingen foregikk i flere måneder i 1950, da det bare kunne males ferdig mindre partier hver dag på den våte muren. Men 10. mars ble den utsmykkede fondveggen overlevert til kommunen. Ordfører Henry Jacobsen tok imot gaven, og biskop Eivind Berggrav holdt en mektig tale.
Moss folkebibliotek ved kirken ble pusset opp i 1950. Lokalene fikk lysere farger, og mossekunstneren Carl Anstensen hadde dekorert barneavdelingen med morsomme eventyrmalerier. Biblioteket ble flittig benyttet av unge og eldre låntagere. Hver onsdag var det eventyrtime for de yngste. Det var trangt om plassen når bibliotekar Helene Klemp og biblioteksjef Thor Hernes leste og fortalte. De unge tilhørerne fulgte interessert med. Den gamle gravlunden i kirkeparken ble brukt for siste gang i 1884, men var fortsatt intakt til etter 2. verdenskrig. Men det var blitt et område hvor det var uønsket trafikk. I byen gikk det til og med rykter om at det ble spilt kort på gravsteinene om kvelden. Bygartner Carl Wiggen tok derfor kontakt med alle som hadde sine slektninger gravlagt i kirkeparken, og alle gikk med på en flytting. Dette betydde at den gamle gravplassen kunne gjøres om til park. Gravsteiner, kors og gravrammer ble samlet på sørsiden av Moss kirke og fikk et preg av å være et minnesmerke over gamle dagers Moss. Våren 1950 ble det lagt steinsettinger rundt parken, og beplantning av området ble også gjort. Musikkpaviljongen var satt opp i forbindelse med byjubileet i 1920 og var en gave fra byens sang- og musikkforeninger. I årene etter krigen var det stor oppslutning om 1. mai-feiringen i Moss. Også i 1950, selv om det var temmelig dårlig vær den dagen. Det var musikk gjennom byens gater før ungdommens flaggparade samlet seg på Nedre Torv, der det var morgenparole. Det var en kort tale av Bjørn Engebretsen, og Moss Musikkorps spilte. Her ser vi Moss Janitsjarorkester, dirigert av Magnus Hagman. På Parkteatret og på Tivoli var det gratis kino, og det var svært populært med stor kø av forventningsfulle barn. Det var sang av byens sangforeninger ved gamlehjem, sykehus og pleiehjem. Sangkoret Freidi sang ved gamle Melløs aldershjem og Dovre ved Karl Johans hospital. Dirigenten her er Odd Gamborg Jacobsen. Demonstrasjonstoget om ettermiddagen samlet en stor folkemengde,
Det var flere tusen deltakere som samlet seg på Nedre Torv, og så marsjerte gjennom byens gater under sine fagforeningsfaner. På festplassen på Skarmyra ønsket Einar Ellefsen velkommen og ga ordet til dagens hovedtaler, Landsorganisasjonens juridiske rådgiver, advokat Gustav Sjåstad. Det var sang av sangkor, og unisont ble internasjonalen sunget av den store forsamlingen. Skolenes flaggtog 17. mai 1950 gikk fra Nedre Torv til festplassen på Skarmyra. Elevene fra Moss Folkeskole, Kraffås skole, Kambås skole, Høyden skole og Søndre Jeløy skole samlet seg på torvet. Moss kommunale husmorskole var også sterkt representert, og vi ser blant annet den populære rektor Hanna Jacobsen. Fra den høyere skole var det både rødruss og grønnruss. Før toget startet var det tale av Bjarne Rundhovde og sang av guttekoret Dovre.
Politimester Jarle Brende ledet an da toget startet på sin rute langs byens gater. Senere på dagen var det en vakker høytidelighet ved minnesmerket for de falne, der direktør Mogens Oppegård talte og la ned krans. Minnesteinen for de falne ble satt opp i mai 1949. Idrettsleker for barn på Nedre Torv var som vanlig svært populært, med søkkeløp og potetløp. Vinteren 1951 var en riktig snøvinter. Det startet før jul, og i nyttårshelga ble det meldt om storinnrykk på skihytta, der det var 60 cm snø og fine løyper. Det ble satt opp buss fra Gimle til Vannenbukken lørdag middag og søndag formiddag. Og filmen her fra søndag 21. januar viser at mossingene benyttet seg av de fine forholdene. Hjemturen fra Mossemarka gikk for mange over slalombakken, der mange prøvde sine alpine ferdigheter, og så over Vannsjø og Nesparken til gatene i Moss, der skiene også kunne brukes på fortau og veier. De store snømengdene vinteren 1951 skaffet Moss kommune både utgifter og stort bryderi. Folk og materiell var daglig ute på brøyting. Det var trangt i hovedgatene, og det kom forslag om dugnad for å få snøen vekk fra gater og fortau. Moss idrettsråd behandlet saken og stilte seg positiv til forslaget. Her ser vi fra Rambergveien i februar. Snømengden blir inspisert av veiformann Emil Andersen. På Tigerplassen var det også problemer med trafikken. Det ble dype hjulspor når snøen ikke ble fjernet. Etter et nytt stort snøfall i midten av februar var snødybden gjennomsnittlig 70 cm. Mossefossen fikk mye vann i perioder med mildvær, og gatene kunne da også bli våte og glatte. Problemet var også å bli kvitt all snøen.
Det var jo spade og lastebil som var hjelpemidlene. Ungene tok imot snøen med stor entusiasme, men ved kinotid var det lange køer både på Parkteatret og på Tivoli Kino. I mars besluttet kommunen å kjøpe en snedronning, en universalmaskin til snørydding om vinteren og lessing av grus om sommeren. Og den kom vel med. For som bildene fra Høyenhallgata og området ved Skarmyra viser, lå snøen fortsatt tykk i slutten av mars. Den kalde vinteren i 1951 medførte også at ungene kunne benytte isen på idrettsplassen på Skarmyra. Det var mest skruskøyter de gikk i, men mange hadde fått støvleskøyter, hockey og bandy, eller lengdeløpsskøyter fra Ving, som var den store skøytefabrikken på denne tiden. Søndag 4. mars i 1951 ble det fjerde uoffisielle Norgesmesterskap for seniorhoppere avviklet i Mossebakken. Det var Moss skiklubbs oldtimere som sto som arrangør. Løpere fra hele landet deltok. Flere av dem var tidligere premiert i Holmenkollen eller i internasjonale renn. Det var strålende vær og ideelle forhold, og de 85 deltakerne viste utmerket hopping. Sigurd Soli fra Lillehammer vant klassen 35-42 år med to friske og gode hopp på 40,5 meter. Arne Woll fra Bærum vant klassen over 42 år. Beste mossegutt i klassen 35-42 år var Osvald Guvåg som ble nummer 10, mens C.T. Carlsen fra Mosseklubb ble nummer 5 i klassen over 42 år med gode hopp på 36 meter.
To kvelder i juli i 1951 var det parkkveld på festplassen på Skarmyra. Premieren var lørdag den 7. Moss Janitsjarorkester marsjerte fra kirkeparken til festplassen før forestillingen. Det var Det Norske Teater som fremførte Den forvandlede brudgom av Ludvig Holberg. Det var fri adgang for alle, og det stod tett i tett med spente tilskuere, og 300-400 fikk plass på benker foran scenen. Rådmann Arne Magnussen, som var formann i Kultur- og Teaternemnda, ønsket publikum velkommen til forestillingen, som i sitt slag var den første i byens historie. Moss Janitsjarorkester spilte under ledelse av musikkløytnant Bjarne Larsen og åpnet forestillingen med Mossesangen. Det var ualminnelig god kontakt mellom scene og publikum. Til tross for det store innslaget av unge fremmøtte, var det praktisk talt ingen forstyrrelser. Scenen lå slik at man kunne være sikker på å få med seg alt, selv om man sto langt bak, som ved bytårnet. På søndagen var det like mange til stede, tross utrygt vær. Rådmann Arne Magnussen avsluttet det to dager lange besøket med noen takkens ord til alle og enhver, og med blomster og gode ord til hver av skuespillerne. I august 1951 var den første parkkveld for barn. 500-600 barn var møtt fram. Det var Norsk Dukketeater som sto for forestillingen, og det var forfatteren Agnar Mykle og hans kone kunsthåndverker Jane Mykle som sto bak dette. Han skrev stykket og satt i scene, mens hun laget dukkene, kostymene og dekorasjonene. Stykket som ble fremført var Smørbukk på nye veier, og her forekom i alt 10 dukker, med Smørbukk, Gunder Gulltann, Kari Trestakk og Dagros i spissen, og med politi på jakt etter en skummel tyv. Barna fulgte ivrig med i handlingen, det var god kontakt med det unge publikum, og ettersom handlingen utviklet seg, ville jubelen og hjelpsomheten fra barna ingen ende ta. Kjøttkontrollen i Moss lå i basarbygningen på Øvre Torv. Ordnet kjøttkontroll begynte i Norge i 1893, etter at det året før var kommet en lov som sa at det skulle være en kjøttkontroll i alle byer over 4000 innbyggere. En av kjøttkontrollens oppgaver var å undersøke slaktet for sykdom, og ellers kvaliteten, slik at det kunne stemples for godkjent ved Moss kjøttkontroll. I 50-årene var det dyrlege Aimar Sørensen som var ansvarlig kontrollør, mens Kristian Holme var bestyrer av kjøttkontrollen. I 1953 ble et nytt moderne slakteri innredet i Verfsgata, og kjøttkontrollen flyttet da fra basarbygningen. Basarbygningen og Øvre Torv ble anlagt i 1883, etter at den store bybrannen i 1881 hadde rasert hele 39 bygårder fra Torvet og oppover Kongens gate. Det var først åpne salgshaller i 2 etasjer, 4 haller på hver side av trappa i midten. Senere ble det satt inn vinduer.
I første etasje ved siden av kjøttkontrollen holdt Tronstads kjøttforretning til i over 75 år. I andre etasje var det skiftende leietagere. Julie Pettersens spiseforretning holdt til her i mange år. Videre hadde skomaker Lund sitt verksted der. Og fra 1922 begynte A.E. Jönsson sitt sykkelverksted, inntil virksomheten ble overtatt av en ny svenske, Karlsson. Da drosjebilene holdt til på Øvre Torv, var det også et lite rom for sjåførene, som var stamgjester hos Julie Pettersens spiseforretning. I 1972 flyttet drosjene til Storgata. Da ble basarbygningen restaurert og tatt i bruk av Den Blå Butikk og to små stuer i første etasje og Husfliden i andre etasje. Barnas uke, som Moss Husmorforening arrangerte hvert år for å skaffe penger til barnehagedriften, var en stor opplevelse for de yngste. I 1952 ble Barnas uke avviklet fra 29. april til 4. mai. Det var en masse aktiviteter som fant sted i Fedrelandets Vels lokaler i Storgata 6. Søndag 4. mai var det stor barnematiné i Parkteatret, med blant annet onkel Laurits og tante Sonja fra barnetimen. Foran forestillingen arrangerte Husmorforeningen et morsomt opptog som gikk fra Gimle kino til Parkteatret. Det som først og fremst vakte oppsikt var en kjempestor elefant og de kunstene den gjorde. En av brannvesenets biler var også med, fullsatt av små brannmenn av begge kjønn, og med brannmann Hans Kristiansen som passet på de unge. En traktor fra Moss Glassverk var også full av barn. Jeløy skoles guttemusikkorps besørget musikken i kjent og god stil. Denne filmen er fra en sommerdag i 1954. Torvhandelen hadde tidligere foregått på Øvre Torv ved basarene, men i 1931 fikk byen et nytt stort torv ved Theo Petterssons gate. Det fikk navnet Nedre Torv og holdt til her til 1963, da torvområdet ble ombygget til parkeringsplass med butikklokaler under, det såkalte Domustorvet, som nå igjen skal få navnet Nedre Torv. Torvhandelen var populær blant byens husmødre og andre. Prisene var noe lavere enn i butikkene, og man fikk friske grønnsaker og nyskårne blomster. I juli dette året, 1954, kostet potetene 71 øre per kilo, blomkål 2 kroner og gulrøttene 1 krone bunten. Det var en kort jordbærsesong på grunn av det varme været først på sommeren, men det var rikelig med tomater, agurker, sukkererter og kål. I 50-årene var det en sterk vekst i nye boligfelt både på Jeløy og på bysiden. Dette krevde etter hvert oppfølging i form av nye skoler. I en overgangsperiode ble det holdt skole både på Tordre og på Refsnes gods. Den første skolen som ble bygd etter krigen var Mellø skole. Den ble ferdig i 1954 og overtok for Høyden skole samtidig som den ble et skoletilbud for barna fra de nye boligfeltene. I bakgrunnen her ser vi restene av den store tyske militærleiren som var på Melløs under krigen.
Her har vi en fornøyd Emil Andersen som formann i skolestyret. Mellø skole ble sett på som et praktbygg da den ble tatt i bruk. Det var plass til 12 klasser, det var eget sløydrom, skolekjøkken og en riktignok provisorisk gymnastikksal. Foran skolen ble avduket den flotte skulpturen Frans av Assisi av billedhuggeren Ragnhild Butenschøn. Den var kjøpt inn av kommunens kulturutvalg. I september var det første skoledag. Både skolestyrets formann Emil Andersen og skoleinspektør Oddgeir Hagen var da synlig stolte. Elevene fikk anledning til å kose seg på den nye skolen. Og her er vi på det nye lærerværelset med lærerne Østby, Kinggren, Grøndalen, Fjellbakk, Hagen, Bromander. Og lærer Robert Hansen holder orden på innmarsjen. Mai 1955 fikk Mellø skole sin egen fane. Avdukingen fant sted på skolen like før elevene skulle marsjere til Nedre Torv for å delta i barntoget. Det var formann i bannerkomiteen, tannlege Jan Fritzner Jansen, som talte og overrakte fanen til skolen. Elevene ved skolen hadde skaffet 800 kroner til banneret, resten var gaver fra glade givere. Det var teatermaler Christian Stenersen som hadde tegnet utkastet til fanen, og overlærer Øystein Rusten takket på vegne av skolen og orienterte om bannerets motiv, en plog som kjøres gjennom åkeren og rydder ny jord. Krafoss Hornorkester spilte, og høytideligheten ble avsluttet med «Ja, vi elsker». Tiårsdagen for frigjøringen i 1945 ble feiret på en verdig måte i Moss søndag 8. mai 1955. Dagen ble innledet med en minnehøytidelighet i krematoriet med tale av prost Hansen Bauer. Det ble så lagt ned en krans på graven til den engelske flysersjant Sidney Maynard på Moss kirkegård. Her talte ordfører Henry Jacobsen. Med turnerne som bar norske flagg gikk så hele forsamlingen til minnesteinen for de falne i kirkeparken. Her var det stor oppslutning av mossinger, alle gatene rundt var fulle av folk. Turnerne dannet æresvakt ved minnestøtten.
Så gikk kirkedøren opp. Konfirmasjonsgudstjenesten var avsluttet, og pastor Rolf Aune Arntzen kom ut i spissen for hele konfirmantflokken. Konfirmantene gikk forbi det gamle politikammeret og dannet en stor ring rundt minnesteinen. Alle hadde hvite fotside kapper. Jeløy-kameratene, dirigert av Stenersen, sang Gud signe Norges land. Så steg ordfører Henry Jacobsen fram og holdt en meget sterk tale. Han hedret de som hadde offret liv i kamp for frihet, men også dem som overlevde og som på forskjellig vis hadde bidratt til at vi kunne feire dagen i et fritt Norge. Ordføreren la ned en krans ved minnesteinen, og turnerne senket flaggene i ærbødighet. Høytideligheten ble avsluttet med at alle sang «Ja, vi elsker», mens Moss Ungdomskorps spilte. Nes på Nordre Jeløy var et populært sted for bading og teltslagning. Moss kommune leide et areal på ca. 20 mål av familien Heierdal på gården Nes Vestre og satte her opp toaletter. I 1955 ble også 40 mål av Wilhelm Breviks gård Nes Østre tatt i bruk som campingplass. Og da hadde man 200 meter fin sandstrand, god plass til teltslagning og også gode parkeringsmuligheter for biler. Biler var forresten fortsatt en mangelvare. Sommeren 1955 sto 600 på venteliste for å få personbiler, og det skulle bare deles ut tillatelse til 16 biler i september. Men folk kom på sykkel eller med buss. Campingvognene hadde ikke gjort sitt inntog, så her var det telt i alle fasonger, fra pyramidetelt til større hustelt. Og barna koste seg i sjøen. Oppblåsbare bademadrasser var populære, både i vannet og på land. Kiosken var åpen for salg av iskrem og av matvarer for camperne. Campingplassen, som ble konsentrert på området fra Østre Nes, ble overtatt av NAF, Norges Automobilforbund, i 1965. Og etter hvert ble det campingvognene som kom til å dominere området slik vi kjenner det i dag.
Søndag 27. mai 1956 ble det i Moss arrangert det største stevne som hadde vært holdt for barn i Norge. Barneturnstevnet ble en folkefest. Det var en imponerende mønstring av 2700 piker og gutter fra 9 turnforeninger i hele Østfold, fra 7-årsalderen til det eldste på 16 år. Tidlig på formiddagen kom de små turnerne til byen og tok inn på Skarmerud skole, som var innkvarteringssted. Om ettermiddagen gikk oppmarsjen fra skolen i strålende sol, og langs ruten sto folk tett i tett. Det var et imponerende syn med hver forening under sitt banner eller flagg. Byens musikkorps var med, og både store og små spilte feiende marsjer. Innmarsjen på den grønne gressmatta på Melløs stadion var litt av et syn. Et strålende bilde av små, hvit- og blåkledde turnere viste at dette var en folkeidrett. Formann i Moss turnforening, Einar Hansen, hilste deltakerne og publikum velkommen, og ga så ordet til ordfører Henry Jacobsen, som ønsket gymnastene velkommen til Moss. Det var en kort andakt ved pastor Rolf Aune Arntzen før kretsformann Torleif Utne åpnet stevnet. Så begynte oppvisningen. Olga Larsen var instruktør for pikene og Bjarne Pedersen for guttene. Anne Lyby sto for den musikalske ledsagelsen til øvelsene. De minste pikene fikk opp stemningen med sine morsomme innslag. Guttene hadde også et variert og godt program som ble sikkert utført. I apparatene ble det vist god turn, spesielt i skranke og på matte av guttene og på bom av de største pikene. Det var stor publikumsoppslutning med 3750 betalende tilskuere. Det flotte guttekorpset fra vennskapsbyen Horsens kom på Mossebesøk i juni 1956. Horsensgarden besøkte denne sommeren flere norske byer som PR for turismen på Jylland. De kom med buss til Moss og marsjerte til fontenen foran kirken, der de ble ønsket velkommen av formannen i Foreningen Norden, forhenværende rådmann Arne Magnussen. Et stort publikum hadde samlet seg her, og Moss guttemusikkorps spilte i ventetiden. Garden marsjerte så til gressplenen mellom Rådhuset og Rådhusgata, der de satte opp sine telt. Horsensgarden ble opprettet i 1942 i anledning Horsens bys 500-årsjubileum. Den bestod av 50 gutter i alderen 10-16 år. Halvparten var orkesteret, den andre halvparten utgjorde vaktkompaniet. Etter at leiren var opprettet med skiltvakthus og med danske og norske flagg, var det parade på leirplassen. Her er Horsensgarden på besøk i Nesparken.
Legg merke til tottebrakka fra krigens dager som ligger i bakgrunnen her. Her inspiserer viseordfører Emil Andersen de stramme grenaderer sammen med gardekapteinen. Vi så også rådmann Herland, politimester Blekeli. Guttene fikk en travel dag i Moss. De marsjerte til det Petterssonske gamlehjem på Rosnes, der de spilte og holdt tattoo til stor glede for de gamle. Om kvelden var det først en kort konsert i musikkpaviljongen i kirkeparken, før gardistene marsjerte til Nedre Torv, der de fremførte sin flotte tattoo. Denne ble utført med stor presisjon og taktfasthet. Det var tale av Arne Magnussen som ble tildelt Horsensgardens gullmedalje, de to lands nasjonalsanger ble spilt, og så marsjerte guttene tilbake til leiren på Tårnløkka. I 1959 startet året med stort snøfall, og i slutten av januar averterte Moss skiklubb at det skulle startes opp skiskole. For de minste fra 5-9 år ble skiskolen i Nesparken, mens de større opp til 13 år skulle holde til i slalombakken. Det meldte seg ca. 100 barn, og skiklubben hadde sikret seg en dyktig lærer i fru Gøran Paulsen, som hadde drevet skiskole på Kongsberg tidligere. Den store snømengden gjorde at skiklubben måtte henstille til sine medlemmer og andre å være behjelpelig med å tråkke bakken før skiskolen skulle begynne. I de gode snøvintrene var det stor utfart til Mossemarka. Mengder av mossinger fant veien til skihytta eller andre deler av marka. Fra byen gikk turen for mange over Nesparken og Vansjø, opp slalombakken og over Noretjern. Men fra 1956 startet Moss skiklubb og Moss Avis den populære søndagens løype, som trakk skiløpere til fjernere deler av Mossemarka, men med avslutning ved skihytta. Og det ble ordnet med busser tilbake fra Vannheimkrysset om ettermiddagen. I 1959 var det stor aktivitet med søndagens løype. Flere hundre deltakere var med fra Såne kirke, fra Fjell, ja helt fra Trøsken gikk løypene. Løypene ble tråkket opp, for dette var før skiklubben hadde løypemaskin og skuter.
men samlingspunktet for store og små var skihytta. Den eldste delen av skihytta var ferdig i 1936, etter at konsul H.B. Pettersson hadde tilbudt klubben en 3 mål stor tomt på høyde 101 for en årlig leie av kroner 1 per år. I 1953 ble det reist et tilbygg mot nord, men det ble fullført først i 1958. Da fikk man en ny stor sal og dusj og garderobe i kjelleren. I 1981 var bygget inn 3 ferdig, og da ble det bedre boforhold for vertskapet på skihytta, og det ble skikkelige garderober i kjelleren. I alle årene har det vært nedlagt et enormt dugnadsarbeid fra medlemmene i skiklubben, både når det gjelder utbyggingen av skihytta og av det store løypenettet i Mossemarka. Det årlige idrettsstevnet for folkeskolene ble avviklet i begynnelsen av juni. Det var nærmere 500 jenter og 400 gutter som deltok, så konkurransene måtte avvikles over 2 dager. Det var et yrende liv på banen og på tribunen, og det ble oppnådd mange gode resultater. For jentene ble det konkurrert i 60 meter, lengde, stor og liten ball, mens guttene hadde de samme øvelsene med høyde i tillegg. Guttene hadde også fotballkamp, der Melle skole vant over hopperen i finalen, og håndball, der hopperen vant over Skarmyra. De som deltok var fra framhaldsskolen og 5. til 7. klasse. I stafetten for gutter vant hopperen 7. klasse og 6. klasse, mens Melløs vant 5. klasse. Lærerne arbeidet som funksjonærer. Her ser vi lærerne Berit Palm og Ragnhild Tind. Arne Ludvigsen leser fra resultatlista. I 1959 feiret Moss Brannkorpsforening 50 år, og i den anledning ble det i slutten av mai arrangert et stort brannvernstevne på Melle stadion. Det startet fra brannstasjonen i Fogsgate med Moss Janitsjarorkester i spissen, og i toget opp til stadion var det alle former for brannvernutstyr. Først kom hester som trakk de gamle håndpumpene, den minste fra 1812 og firemannspumpa fra 1830. Her var den gamle hestevogna som var i bruk helt fram til 1937, og så den gamle brannbilen som vi fortsatt ser ved spesielle tilstelninger. Den ble anskaffet i 1924
og var utstyrt med den første motorpumpe byen fikk. Den var reserve brandbil helt til slutten av 1960-årene. Ellers var det med bedriftsbrandvern på lastebiler, og endelig de nyere brandbilene. På Melløs var det stort frammøte, spesielt av barn som fulgte interessert med. Byingeniør Einar Mathisen åpnet det hele, før avdelingsingeniør Arne Svenning orienterte om brandvesenets utvikling gjennom tidene. Hestene og bilene kjørte rundt på løpebanen, og det ble fortalt om de enkelte enhetene. Etter den første brandbilen fra 1924 måtte brandvesenet vente til 1937 før stigebilen og ytterligere en bil ble innkjøpt. Og høytrykkvognen og en lastebil ble anskaffet i 1953. Det ble laget brann i et lite hus, og man fikk se hvordan det i gamle dager ble brukt vannspann fra mann til mann i slukningsarbeidet, og der en av de gamle håndpumpene var i bruk. Det ble lagt ut slanger på løpebanen, og bedriftsbrannvernet fra Moss Verft og Dokk og fra M. Petersson og sønn holdt en oppvisning med motorsprøyte, og hadde en stafett med utlegging av slanger og bruk av håndslukningsapparater. Brandsjef Johs Johansen orienterte om forebyggende arbeid og håndslukningsarbeid. Her ble det også demonstrert hvordan brandvesenet bekjemper en oljebrann. Det ble bygget et lite hus som ble tent på, og under slukningen her ble det vist hvordan en moderne høytrykksvogn rykker ut og slukker. Det ble vist hvor høyt man kunne sprøyte med slanger når vanntrykket var godt. Stigebilen reiste stigen til maksimal høyde, og det ble vist riktig nedføring i tau.
Her var også en som hoppet i seil, som ble holdt av musikerne fra Janitsjar-orkestret. Som avslutning var det en vannpolokamp mellom to brannmannslag. En stålvaier var trukket ut med en ball på en trinse, og de to lagene sprutet vann på ballen for å få den i motstanderens mål. Deltakerne ble i alle fall våte. Publikum hygget seg, og brannmennene kunne avslutte en informativ og morsom tilstelning.